språkdebatt på 1800-tallet, kort fortalt. I den norske offentligheten på 1800-tallet var det en aktiv språkdebatt. De politiske partiene Høyre og Venstre sto på hver sin side i språkdebatten. Språkhistorien handler ikke først og fremst om språkreformer og bøyingsendringer. Språk er nemlig ikke bare bokstaver på et ark. Språk handler om identitet og selvbevissthet. Språk handler også om demokrati. Retten til å bli hørt. Retten til å ha en stemme som teller i samfunnet. I den norske offentligheten på 1800-tallet var det en aktiv språkdebatt. Det var til tider mye konflikt mellom byfolk og bygdefolk, mellom de som ville holde på kontakten med Danmark, og de som ville dyrke det som var ekte norsk. Av og til ble det ufint og usaklig språk. Det forteller oss at på 1800-tallet var spørsmålet om språk også et spørsmål om identitet og selvbevissthet, akkurat slik det er i dag. Språkdebatt og språkpolitikk er på mange måter to sider av samme sak. Den offentlige debatten er ofte knyttet til politiske ambisjoner, ønsker om innflytelse og medbestemmelse. I den norske språkdebatten på slutten av 1800-tallet sto partiene Høyre og Venstre på hver sin side. Høyre ville fornorske dansk, slik Knut Knutsen ville, mens Venstre ville ha et eget norsk språk, sånn som Ivar Aasen. Ivar Aasen ville bygge et nytt norsk skriftspråk på det norske talemålet, eller norske dialekter. Han reiste rundt i nesten hele landet og fikk folk til å fortelle historier på sin dialekt. Han hørte på hvilke ord de brukte, hvordan de bøyde ordene og hvordan de formet setningene sine. Sånn oppdaget han at det var mange fellestrekk i dialektene, og disse trekkene skriver han ned og bruker for å lage et nytt norsk skriftspråk. For Ivar Aasen var ikke språk bare et spørsmål om endringer og grammatikk. Det var mest av alt et spørsmål om demokrati. I et demokrati har alle rett til å bli hørt og til å delta. Da må man også ha et språk å uttrykke seg på. Eliten i Norge skrev dansk og snakket det som vi kaller dannet dagligtale, som ligner veldig mye på dansk. Ivar Aasen mente at det var disse menneskene som måtte endre skriftspråket sitt. De var veldig få i Norge, og det var veldig mange i Norge som snakket norske dialekter.
Og i et demokrati så må vi ta hensyn til flertallet. De fleste i Norge var bønder med et talemål eller en dialekt som var veldig forskjellig fra dansk. Det var dette norske språket, folkespråket, som måtte bli grunnlaget for et nytt skriftspråk til en ny norsk nasjon. Et eget norsk språk var også viktig for å utjevne sosiale forskjeller i landet. Avstand mellom eliten i byene og folk flest på landet var enorm, kjempestor. En nøkkel for å utjevne disse forskjellene var en bedre skole. Mange barn lærte nemlig aldri å skrive eller lese. De hadde få timer på skolen, og når de først var på skolen, så var bokstavene og språket på dansk. Hva betydde egentlig dreng og bange? På norsk ville det vært gutt og redd. For å bli regnet som myndig på 1800-tallet måtte du bli konfirmert i kirken, og for å bli konfirmert måtte man kunne lese og fortelle om det som sto i Bibelen. Å lese ble derfor en billett inn til samfunnet. Men det ble veldig vanskelig for veldig mange. På 1800-tallet var det mange analfabeter i Norge. Altså, det var mange som ikke kunne lese eller skrive. At man måtte skrive dansk i Norge var derfor et stort problem. De pedagogiske, sosiale og demokratiske motivene til Aasen er alle knyttet til tanker fra opplysningstiden på 1700-tallet. For at et samfunn skulle bli bedre og kunne utvikle seg, var det viktig at folk fikk utdannelse og kunnskap. Eller opplysning. Et annet motiv for Aasen var begrunnet på tanker fra nasjonalromantikken. Nemlig at en selvstendig nasjon også må ha et eget språk. Et språk som er typisk for den nasjonale folkeånden. Knut Knutsen var lærer ved Oslo katedralskole. Han så hver dag hvordan elevene strevde med det danske skriftspråket. Men Knutsen mente at løsningen til Aasen var for radikal, altså at den var altfor stor, vanskelig. Knutsen ville ha et norsk skriftspråk som man skulle lage av å fornorske dansken. Han ville ta utgangspunkt i den dannete dagligtalen som eliten snakket, og gjøre dette til et skriftspråk. Det var mange som var enige i dette, og på 1900-tallet ble det danske skriftspråket gradvis
nærmere dannet dagligtale og gjorde språket mer norsk. Knut Knutsen er regnet som far til det vi i dag kjenner som bokmål. Mens Ivar Aasen er kjent som far til det vi kaller nynorsk.